Smeš li već voziti auto? Har du lov til å kjøre bil? Smeš li već piti alkohol? Har du lov til å drikke alkohol? Smeš li već sam ići u inostranstvo? Har du lov til å reise alene til utlandet? Smeti. Ha, få lov. Kunne. Smemo li ovde pušiti? Kan vi røyke her? Sme li se ovde pušiti? Er det lov å røyke her? Sme li se ovde platiti kreditnom karticom? Kan man betale med kreditkort? Sme li se ovde platiti čekom? Kan man betale med sjekk? Sme li se platiti samo gotovinom? Kan man bare betale kontant? Smem li telefonirati? Får jeg lov til å ringe noen? Smem li nešto upitati? Får jeg lov å spørre om noe? Smem li sada nešto reći? Får jeg lov å si noe? On ne sme spavati u parku. Han har ikke lov å sove i parken. On ne sme spavati u autu. Han har ikke lov å sove i bilen. On ne sme spavati u železničkoj stanici. Han har ikke lov å sove på togstasjonen. Smemo li sesti? Får vi lov til å sette oss? Smemo li dobiti jelovnik? Kan vi få menyen? Možemo li platiti odvojeno? Kan vi betale hver for oss?